kjempefint. Ja. Da skal jeg gjøre det elskling. Du gidder å ta til siden på bakover da? Hva sa du? Du gidder å ta til neske som på bakover bare, så det... Takk skal du ha! Jeg tar det. Kommer her til du klant av det? Du har tøtt her. Du, omlett. Nei, det går bra for deg med dette. Så her det bare to. Hvis jeg sulter. Takk skal du ha. Takk, takk, jeg har fått det. Ja, takk, takk. Arbeidsloven så har pørsere og vertiner litt take off, eller rest off heter det. Så kos dere videre. Sendingen på søndag. Kom hjem så. Jo. Hvorfor det nå egentlig? Er ikke det litt rart da? Have to know more? No. No. No? So, that's it. So, we serve the next round drinks and sandwiches if you like to.